Mosvik. Spiller du fortsatt på Moss? Spiller fortsatt på Mosvik. Kommer alltid til å spille på Mosvik, og går ikke til en annen klubb. Uansett hvor mye du blir tilbudt? Uansett hvor mye. Nei, jeg har så... Husk på, det er så store kontrakter i Milf at vi, det er vanskelig for oss å bli lokket av noen andre storklubber. Er det opprykk i år, eller? Jeg blir ikke opprykk i år. Det ser ut som at det blir topp tre, men vi får prøve igjen neste år. Men vi gir aldri opp. Vi skal komme oss opp. Vi vet jo at du er med og spiller ganske aktivt. Vi har med en fotball her. Kan du prøve å vise oss litt om du har noen skills? Nei, jeg har egentlig ikke noen skills. Jeg har ikke så mye å vise av. Jeg er ikke ballkunstner. Så jeg kriger bare. Jeg springer etter dem som har ball. Hvis du får utfordringer nå, så gjør du et forsøk. Ja, hvis jeg får spille mot deg, så tar jeg utfordringen. Det var frekt sagt. Ja. Ja! Det var jo helt fantastisk. Nei, kan ikke mer enn dere. Har du en rekord, eller? Hæ? En rekord? Nei, jeg står ikke og trikser, men jeg spiller fotball. Jeg leier og triks, det gjorde jeg når jeg var mindre. Når jeg var sånn 11-12 år, det var artigst triks. Men da klarte man ikke flere enn 2-3, så da var det artig når man bikket 10. Hadde liksom fotball vært en sånn bikarriere hvis ikke du hadde slått igjen på seg? Ja, jeg tror nok det. Det var fotballspiller man ønsket å bli når man var 10, 11, 12, 13 år. Jeg synes det var fryktelig artig å spille fotball, og det er nok derfor jeg spiller litt fotball ennå, for jeg synes det er veldig artig. Hvor spiller du på banen? Jeg spiller midtbane, så ja, jeg har trives godt der. Kan jeg fordele litt ballet ut av kantene og være litt offensiv selv. Det er ikke best uten ball, ballkusten? Definitivt best uten ball.